om at livet har krav på vern, og jeg er jo litt skuffet over det verdikonservative partiet til Kristin Krohn Devold, da, som vil verne om miljø, vil verne om rettende arbeid, men verne om liv i grunnloven. Nei, Bondevik, men nå må vi være konkret. Jeg må svare på. Applaus til Bondevik. Jeg må svare på. Jeg må bare spørre Bondevik, fordi at enten har du lov å ta abort, helst har du ikke lov å ta abort. Enten tar du abort, helst tar du ikke. Enten bestemmer kvinner, helst bestemmer andre. Hva er da ditt parti sitt, sin løsning på dette her? Hvis ikke kvinner skal få lov å bestemme selv. Vi har for det første foreslått at vi skal ha en lov som snur det opp ned, som ikke snakker om retten til å ta liv, men som snakker om retten til liv. Jo, men, og at den retten, ja, jeg skal være helt konkret, den retten skal bare fravikes dersom det er en kvalifisert nødsituasjon, og det har vi definert slik at dersom det er fare for moras liv på grunn av fysisk eller psykisk sykdom, eller under unnfanget under uakseptable nedverdigende forhold som incest og voldtekt, som er et etisk dilemma, da har vi akseptert det. Da har altså ikke fostervern. Er det sånn? Er det et gradert rettsvern du går inn for da? Er det snakk om et liv-til-liv-prinsipp, hvor vi må da se på morens liv eller barnets liv, og i enkelte tilfeller så er det da spørsmålet om man må redde ett liv eller ingen, og i det, da må man da stå et utrolig vanskelig valg. Og det finnes alternativer til abort, og det finnes måter hvor man kan redde tre liv, moren, faren og barnets. Og det gjelder hvis vi sammen kunne jobbe for en sosialpolitisk rådgivning i Norge, som gjør det slik at kvinnen kan stå fram sammen med mann, hvis han er heldig å få være med der, og kjempe for å redde sitt liv og redde sitt barns liv. Og det kan vi jobbe for gjennom sagt en sosialpolitisk rådgivning, og gjennom rådgivningsapparat, og hjelp, konkret hjelp til de som står i den situasjonen. Mm. Så det ting jeg synes er rart at dere sosialister, Marit. Nei, for nå har du angrepet med, og da kan jeg få svare før du angrepet med. Ja, det skal du få lov. For jeg er nemlig skuffet over det på to områder, Kjell Magne. For det første så er jeg mer opptatt av resultater enn av prat. Og det har ikke skaffet noen arbeid at det står i grunnloven at folk har rett på arbeid. Og det kommer ikke til å skape noe mer menneskeverdig forhold for ufødte barn at det står noe om det i grunnloven. Det mangler. Altså konsekvensen, jeg synes at det hadde veldig ålrett hvis du sa det veldig tydelig. Altså, da er det nei til alle unge jenter og kvinner som vil ta abort. Med mindre de da har psykisk eller fysisk. Det vi jobber for i Stortinget vil til å øke støtten til AAN og til andre som driver et kjempearbeid og har berget allerede mange hundre mennesker. Vi vil ha litt flere i debatten her. Hvem har vi her? Jarl Våge, jeg jobber som lærer. Og jeg har lyst til å bringe inn et nytt moment. For vi har et veldig demokratisk og effektivt middel for å få ned aborttallet. Og det er skikkelig seksualundervisning. All erfaring, all forskning viser at øket seksualkunnskap, det får ned aborttallet. Og vi vet i Norge i dag er det sånn at seksualundervisninger på alle undervisningsplan er for dårlig. Til høyere opp vi kommer, til dårligere er den. På lærerhøyskoler for eksempel er seksualkunnskap ikke et obligatorisk emne. Det som skjer er at vi fortsatt utdanner lærere som ikke kan eller har lært å undervise om seksualitet. Og dette her er en utfordring til dere politikere. For dere har ansvar for å sikre at vi får høyne seksualkunnskapen blant folk. For da får vi ned aborttallet. Og sånn som dere holder på nå, med å ikke ta ansvar for det her. Det som skjer er at vi nettopp gir ammunisjon til ekstremister, til fanatiske abortmotstandere, og etter hvert kan vi risikere å havne i samme situasjon som for eksempel i Amerika. Så der har dere en utfordring. Kunne det vel svar på det da? Altså. Ja, jeg vil gjerne få svar på det, for jeg er enig. Den seksualopplysningen vi har vært gæren. Vi har stoppet med å lære guttene å drepe kondom, og trodde at det var nok. Men her er det snakk om å lære forskjellen på kvinnelig og mannlig seksualitet. Lære jentene å si nei. Lære jentene at deres seksualitet er like avansert som et romskip, mens mannens seksualitet er som en trend som en traktor. Vi er mye mer avansert. Det krever at jentene tenker seg om, og at de får selvtillit. Nei, ikke mer om det nå før. Vi har med Kim Larsen. Du, for vi hørte han, Jarl Våge, nevnte her at vi kan ende i samme ekstreme situasjon som i USA. Du er abortdemonstrant. Hva du har gjort? Vi aksjonerte. Vi var to stykker som ønsket å... Først har jeg lyst til å si at grunnen til at vi aksjonerte, det var jo at jeg vokste opp i et hjem der jeg lærte at det som var inne i magen til min mor når hun ble gravid, at det var et barn. Og det er klart at hvis det er et menneske som er i magen,
så må man på et eller annet vis, i hvert fall vi følte behov for å handle, at det minste vi kunne gjøre det var å møte opp der. Så du følte det som en plikt på en måte å demonstrere? Ja, jeg hadde sett bilder av et i stykker revet foster, og det er noe av det verste jeg har sett. Og jeg må si jeg ble skikkelig kvalm når jeg så det. Og jeg tror at kanskje det bildet gjorde at jeg skjønte hva det var for noe her. Altså, hva gjorde det? Det stoppet på... Hva vi gjorde på KK? Ja, altså på kvinneklinikken i Bergen? I Bergen, ja. Nei, vi møtte opp der og ønsket å advare helsepersonalet mot det som de skal gjøre. Vi ønsket å advare legene at de ikke må drepe, og at mødrene at de må redde sitt barn. Og dette ble du arrestert for, og også dømt for, ikke sant? Ja, vi sang ingen er så trygg i fare, så jeg fikk jo, i rettssaken sa jo overlegen at vi sang fint, men... Men mange vil si at du trakker på andre sine følelser ved det du gjorde, ikke sant? Altså, ikke sant? Ja. Jeg har virkelig problemer med det. Jeg må si det, vi ventet, og vi gjorde ikke dette lenge. Vi tenkte veldig nøye gjennom det. Men vi sto jo helt ute i gangen, altså. Jo, men det som du gjorde for å vekke oppsikt, du gjorde, ikke sant? Vi gjorde det for å redde barn. Ja. Du er jordmor, ikke sant? Mm. Hvordan reagerer du på slike aksjoner? Jeg får frysninger på ryggen. Gjør du det? Jeg har selv jobbet på sykehus hvor vi har hatt demonstranter, og som har durt inn på såkalt gynbehandlingsrom hvor aborter foretas. Den kvinnen som den ene gangen lå på den benken, hun var i ferd med å få utskrapning etter en spontanabort. Og det som disse demonstrantene påførte denne kvinnen, kan vi vel alle tenke oss. Mm. Og jeg er litt tilbake til det Bondevik sa, at nå må vi ikke falle i de gamle gravene, nå må vi prøve oss å se nytt. Og alle vil ha ned aborttallene, det kan vi alle være enige om. Men det blir ikke noe mer verdig om det er en mann som skal bestemme om jeg skal få ta abort eller ikke. Og vi må inn på informasjonssiden, inn på veiledningssiden, som legen fra Volda her sa. Vi har akkurat fått en... Lektoren, unnskyld. Vi har akkurat fått en ny lov som er trådt i kraft fra 1.1. om obligatorisk jordmortjeneste i alle kommuner. Og trekk jordmødrene og helsesøstrene inn i dette arbeidet. Jordmødrene er utdannet til å undervise i svangerskapsomsorg, prevensjonsveiledning, familieplanlegging. Og jeg tror vi har en veldig appell til ungdommene, og det ser vi på helsestasjonen for ungdom som kommer rundt om i hele landet. Men forstår du ikke at folk som er helt overbeviste om at abort er å ta liv, at de føler at de har en rett til å demonstrere mot det de gjør? Ja, men de griper jo fattig gal ende. De må jo prøve å forebygge at kvinnene kommer i en sånn situasjon, så de slipper å komme i en sånn situasjon at de må ta abort. Kim Larsen, hva gjør disse mannfolkene for de kvinnene som sitter med et uønsket barn som de ikke klarer å ta fatt på? Jeg tror at vi gjør ikke nok der. Altså, vi har mye svin på skogen der, altså. Vi meldte jo oss som barnevakter på ANN-kontoret, men de ville ikke ha oss etter vi hadde demonstrert. Nei, det skjønner jeg. Men det skjønner jeg for så vidt. Det skjønner jeg for så vidt. At kanskje noen skal gjøre det, og noen skal gjøre noe annet ting. Men det viktige her er jo at hvis det er et liv, altså hvis det er det samme som å drepe en toåring, så er det klart at kristne mennesker da, jeg tror i hvert fall de må møte opp der som disse blir drept og be. Og be for disse barna. Men blir det færre abort av dette her i Kim Larsen? Vi kan kanskje redde en. Jeg tenker litt sånn. Ok, flere har bedt om ordet nå. Skal vi se... Er det det du vil kommentere? Ja. Hvem er det vi har? Karine Bakken fra Aksjon Forsvar Abortloven her i Oslo. Og jeg har et svar til Kristin Devold. Du var vel du som etterlyste konkrete alternativer til abortloven fra Kjell Magne Bondevik. Og ut fra den debatten her så er det helt klart at det finnes tre alternativer. Det ene er å kriminalisere abort, og da det er ikke lenger nødvendig å diskutere abortloven, da er vi inne på straffelovgivningen. Det andre alternativet, som Bondevik selv foreslo, er å gå tilbake til et nemndsystem, hva alt må det medføre, det var Vibeke Løkkeberg inne på. Det tredje alternativet må være å kutte ned på grensen for selvbestemt abort, altså flytte 12-ukersgrensen nedover. Den debatten var man jo så vidt inne på i fjor, hvor til og med da AN Rogaland gikk imot å flytte den grensen nedover, fordi de mente at det ville medføre flere aborter. Så hvilke alternativer av disse tre er de vel foretrekket? Hvis jeg kan få en liten kommentar til Bondevik til slutt. Vi blir jo da til stadighet anklaget for å gå ned i skyttegravene. Det jeg lurer på da er hvem stiller opp med artilleriet? Hvem starter? Kan jeg få lov til kort å svare siden du blir utfordret deg? Altså det er ikke riktig at det er helt feil hvis du oppfatter det slik at det eneste alternativ vi har for å få ned aborttallet, det er å gå tilbake til noen gamle nemnder. Vi har sagt at de vil til å diskutere kompromiss og utforming av dette. Men det andre som jeg vil si er at et viktig alternativ er å støtte de som driver abortforebyggende tiltak og hjelpetiltak som AN og andre. Og det tredje jeg vil si til lektoren her,
at de er helt enige med deg. Mm. Valgjerd Svarstad Haugland, vår nestleder, gikk ut og kritiserte statsråd Hernes for at han hadde redusert seksualundervisningens plass i en ny skoleplan. Så vi er for det, vi, for å ansvarliggjøre ikke minst gutta, for at de skal ta sin del av ansvaret. Så mitt alternativ er ikke bare en gammel abortlov, det er totalt misforstått. Vi tar inn en yngre garde i partiet ditt. Er du fornøyd med den innsatsen som kristenfolk gjør her? Jeg er ikke fornøyd, og jeg tror at den apatien som nå råder blant for eksempel kristenfolk er veldig farlig. Jeg tror den er med på å drive andre. De som virkelig gjør terror nå, de blir drevet ut til det ekstreme på andre siden, og det ser en i USA nå. Og derfor så har også veldig mange andre kanskje stor skyld i at de ikke får gjort noen ting. Og derfor så må alle barnene komme frem på, for at man må huske at det her er ikke 70-tallet nå lenger, det er 90-tallet det dreier seg om. Og bio- og genteknologien, fostervannsdiagnostikk, alle disse forskjellige tingene, gjør at man i dag kan finne ut på et veldig tidlig stadium om disse ungene har en skade eller ei. Og det skaper jo enorme problemer for kvinner også, fordi at vi står over for et umenneskelig problem, om de skal ta abort eller ikke. Vi ser allerede i dag, så blir det født færre barn med Down-syndrom. Og det synes jeg faktisk er en ganske pervers verden. Men støtter du sier at det er blitt for slappt blant kristenfolket, støtter du Kim Larsen og Torp og de som aksjonerer på den måten der? Jeg synes det er flott at det er noen som tør å gå på litt, fordi at nå veldig mange av oss andre sitter med i ro i lenestolen, så går ikke det an, altså. Det går ikke an. Er det sånn at man helst egentlig ikke ønsker en ny abortdebatt, at det hadde vært ålreit nå, at det hadde vært ro? Jeg håper jo at det kommer en ny abortdebatt, og jeg håper også at kirken virkelig engasjerer seg der og står på litt. Men Nils Gunnar, ja. For det første så har jeg bare lyst til å si at bare i studio her nå så er det 8-10 kvinner som har aksjonert sånn som Kim Larsen og jeg. Så dette er ikke noe menn gjør. Kvinner er i flertall blant abortaksjonister i dag. Bare så dere er klare over det. Men, ja, men det er en feig aksjon å gå inn på sykehusene. Men jeg har et forslag. Jeg har faktisk et forslag, og jeg har tenkt lenge på det. For nå tror jeg tror at ja, selv om vi står på forskjellige sider i debatten, Marit Nybakk og andre, så vet jeg at dette er ekte kvinner med skikkelige motiver, og de ønsker det beste. Og jeg lurer på om sånne som ja, Kim Larsen og jeg og disse kvinner jeg nevnte, om vi rett og slett skulle i en periode droppe aksjoner. Rett og slett for... Fordi jeg synes at vi må gi debatten en sjanse. Og fordi jeg tror at det bor så... Ser at du provoserer veldig... Jeg tror personlig det har vært nødvendig, og jeg ber om respekt for det. Samtidig så tror jeg at det er provoserende, og jeg sier ikke at man i fremtiden ikke skal gjøre det igjen, men jeg er villig til å tone det ned for å kunne få en levende debatt. Fordi jeg tror det er så viktig at vi kommer videre her, og Norge må komme videre, og jeg støtter helt Kristi Krohn Dervold, ditt praktfulle innlegg om mennenes feighet og tafatthet, og sånne klare ting må vi høre mer av. Ja, hvis jeg får at du i tillegg dropper aksjonene dine, så skal jeg være fornøyd, for det er faktisk umulig for oss som er opptatt av de etiske dilemmaene her, og i det hele tatt å få vurdert abortloven i en litt annen nyanse når dere driver med den type aksjoner. For da har du skyttegravene, og ferdig med det. Ja, noe topp kan du... Nå har jeg kommet med et utspill, ja. Og jeg synes ikke vi skal opprettholde skyttegravene med en gang. Det her kan være grunnlag for å komme videre her. Og fordi det er en sånn ekte opptatthet av dette i befolkningen, også i Stortinget, på tvers av alle partigrenser, også Arbeiderpartiet, ja, at jeg tror det er muligheter nå. Det er flertall i Stortinget for å se på abortloven på ny. Arbeiderpartiet og Høyre stod sammen om et forslag om å få abortloven tilbake, for å se på for eksempel problematikken rundt senaborter, og for å se på ting som går på veiledning. Det står vi sammen om, så abortloven kommer tilbake til Stortinget, og hvis dere gir oss arbeidsro, hvis dere gir oss muligheten til å vurdere dette på en skikkelig måte, så kan vi kanskje oppnå å få ned aborttallene. Men da må... Jeg vil gjerne spørre, Liv Åby, tar du også imot den utstrakte hånda der fra Torp og aksjonisterne? Jeg håper at de slutter med aksjonene sine, fordi at jeg har også møtt dem på sykehuset. Det var en udiskriminerende trakassering av alle kvinner som var der, så jeg håper virkelig at, riktig, altså, at han slutter med aksjonene sine. Vi synger helt i den. Åby snakker nå, Topp. Vi trenger ikke en abortdebatt som rokker ved kvinnes selvbestemmelse. Vi trenger ikke en abortdebatt som rokker for retten til legale aborter i Norge. Det er det ikke behov for. Det er ikke etisk verdig et samfunn av vår karakter med illegale aborter, som er alternativet. Der har du tydeligvis ikke det politikerne med det, da.
I vurderingene. Det er mer som kan forebygge her også. En aktiv kvinnebevegelse har gjort det sosialt akseptabelt å være enslig mor, for eksempel. Det er kvinnebevegelsen som har gjort, og vi kan gjøre mer. Vi kan ordne med barnetilsyn, sosial boligbygging, heve kvinnelønn, altså det går an å skaffe jobber til unge, så vel at unge foreldre kan... Tror du det hadde ført til at flere ville... Ja, det tror jeg. Men det viktigste for mannen til å stille opp og hjelpe å slippe å gjøre alt alene. Men jeg synes den dialogen som utviklet seg her nå, Nils Gunnar Lie, den synes jeg det er veldig viktig om vi kan klare å bevare, også etter dette programmet. For det er jo nettopp dette jeg har bedt om. La oss ikke nå straks stupe ned skyttegraven, men la oss også utifra ny kunnskap om genteknologien. For eksempel være villige til å drøfte hvilke effekter dette har over på abortsaken. For det er veldig mange i Stortinget, langt utover Kristelig Folkeparti, som er imot at den for eksempel skal forske på ufødte liv. Og da er det jo et paradoks. Dette er en helt annen diskusjon. Hvis vi skal få ned aborttallene, hvis vi skal få... jentene, altså sikre jentene på en helt annen måte hvis vi skal få gutta til å stille opp, så må vi altså la abortlovens bestemmelser om at kvinnen har rett til å ta avgjørelsen ligge, og så må vi begynne i en helt annen ende. De må ikke røre det. Vi må ikke røre den delen av abortloven. La oss gjerne begynne i en annen ende, men har ikke alt for forutinntatt oppfattning av konklusjonene, for da synes jeg det blir en litt åpen. Nei, men vi har oppfattet at det her skjer det litt. Jeg hadde egentlig tenkt å spørre Torp og vennene dine. For i USA så ser vi jo at det har jo vært veldig ekstreme aksjoner, og at dette har gått bare verre og verre. Og det er nesten unødvendig å spørre om det har... Ja, sympati for voldelige aksjoner. Vi er generelt veldig pasifistisk innstilling, så vi tar avstand fra alt det der. Great. Og nå synes jeg ikke vi skal gå og le av hverandre og alt det her. Vi må komme ut av skyttegravene. Greit. Skal vi se. Det vi vet er at den enkelte kvinne som møtes med respekt og omsorg, hun kan snu en fortvilet situasjon til en utfordring. Og det er viktig at den enkelte kvinne får en mulighet til å gå inn i sin egen livssituasjon og ta dette valget som vi snakker om. For slik det nå er, har legene kun en plikt til å informere om inngrepets medisinske art og virkning, og kvinnen har ikke rett på å få informasjon om den bistand samfunnet kan tilby henne. Og det må være første skrittet for å redusere aborttallene. Nå skal vi se hva folk der hjemme har svar på det spørsmålet, så skal vi roe oss ned her fremme med hovedpanelet vårt mot slutten. Men vi stilte spørsmål og har fått mange som har ringt inn. Skal vi se. Vi spurte da kort og godt, er du enig i at kvinner alene, fremleis, skal ha retten til å bestemme over fosteret? Og det er altså knappe 60% har sagt ja, altså de støtter nåværende abortlov. 40,5% har sagt nei. Anfinn Haram, nå skal vi... Ja, det var så flert av dagens abortlov da. Hvordan skal vi tolke det da, holdt jeg på å si? Jeg synes jo det er interessant at kyrkjelyden både her og på skjermen ute i de mange heimene er så engasjert av dette her. Det tyder jo på at ting er i bevegelse, og det ser jeg på som positivt. Og selve denne dødsspiralen som alle ønsker å skru ned, den tror jeg dessverre ikke en kan greie å snu før en innser hva som ligger i denne loven, nemlig at en tilslører at en her har med et lite, uskyldig, og forsvarsløst menneske å gjøre, og det er mitt bidrag som en enkel prest å minne om også i kveld. Takk, Vibeke Løkkeberg. Jo, det er... Altså, Vibeke Løkkeberg, tror du at vi går mot en ny abortdebatt, en forandring av abortlov, er det grunn til det? Ser du det som et resultat av det du har hørt her i kveld? Jeg synes det er veldig interessant å ta opp de etiske normene som ligger til grunn på at vi har det slik vi har det i dag. Men jeg tror at vi kvinner, vi har alltid fra tidenes morgen vært sterkt i kontakt med vår egen natur, og vi har visst når det har vært absolutt nødvendig å gjøre det vi har gjort. Og det har ført til at vi har blitt drept, vi har blitt brent, vi har blitt kastet i fengsel for slike handlinger. Altid har vi gjort det. Kort og godt, du står fast ved at kvinner har siste ordet. Og jeg er enig i det hun sier, at vi skal ha mennesker vi kan snakke med, men jeg er ikke enig i at vi skal få skjulte små nemnder som øker påtrykket mot at hun skal beholde det. Takk til Vibeke Løkkeberg, takk til alle sammen som var med her i kveld. Vi minner om Holmgang neste tirsdag, vi minner om lønning direkte på torsdag. Takk for i kveld.